Har du hørt om de to eplene som ikke kom inn på disco? Nei. Det sto en eplenektar i døra. Hilsen Martin. Ja, kjempebra. Oh lord. Nei, den tror jeg ikke jeg har hørt før. Nei, helt ny for meg. Mm. Jeg har bare vært i one liner businessen nå i snart to år. Jeg har bare gått på barneskolen. Dr. Gjøn, jeg har virkelig aldri hørt den. Ironi. Til og med ikke på barneskolen hørte jeg den, det var så rart egentlig. Til og med ikke på barneskolen. Eller ikke engang på barneskolen, som man kan si. Nei, men det er opp til deg selv.